Hi, my name is Nitaya Porson. I used to live in the Emmanuel house for 6 years. Fattige jordbrukerfamilier i Nordøst-Thailand har sjelden råd til å gi barna en utdannelse. Alternativet for mange tenåringer blir å reise til Bangkok for å lete etter arbeid. Men storbyens arbeidsmarked er tøft, og uten utdannelse kommer de ikke langt. Emmanuel-hjemmet i Fibun gir ungdommer i Nordøst-Thailand mulighet til utdanning og en bedre fremtid. Rundt 40 elever i alderen 13-18 år bor på internatet. Mange får også her sitt første møte med den kristne tro, og flere velger å gjøre den til sin. So in that time, it's a very good time for students to learn how to live there and how to work and how to use a life in the good way. Mens de bor på internatet, fullfører de 9-årig eller 12-årig skolegang, og noen får også økonomisk støtte til videre universitetsstudier. På Emmanuel-hjemmet får de også opplæring i thai-kultur, helse, hygiene, husarbeid og sosiale ferdigheter. If I didn't get the King scholarship from Emmanuel House, my life will never like this. So it's very important for us and very good chance for us to get support from Emmanuel House. Emmanuel-hjemmet drives av den evangelisk-lutherske kirke i Thailand i samarbeid med det norske misjonsselskapet.